Her kommer dagens oppmuntring. I dag skal jeg ta deg med til profeten Jesajas, kapittel 40. Og der står det fra vers 8. Kjenner du ikke til det? Har du ikke hørt det? Den evige Gud, Herren skaperen av jordens ender, blir ikke trett, og han blir ikke utslitt. Hans forstand er uransakelig. Han gir den trette kraft, og den som ingen krefter har, gir den stor styrke. Selv unge blir trette og utslitt, også unge menn snubler. Men de som venter på Herren får fornyet kraft. De løfter vingene som ørner, de løper og blir ikke utslitt, de går og blir ikke trette. Dette her er et vers til deg, som på en måte føler nå at nå er jeg sliten. Nå skjønner jeg ingenting. Gud, hvor er du? Hvorfor har du glemt meg? Altså, bryr du deg ikke om det jeg ber om? Vet du hva? Gud er ikke sånn som oss, som blir trett, blir sliten. Altså, vi kan også reste og måse på Gud om spesielle ting. Når vi ber, så tenker vi sånn, åh, det er så viktig, jeg må på en måte sånn og sånn og sånn og sånn. Og så på en måte så lager vi oss selv en sånn gradering innenfor Gud, at vi er så veldig viktige. Gud, du må høre meg. Og vet du hva? Gud hører deg alltid. Han blir aldri trøtt. Han blir aldri lei av maser ditt engang. Vet du hva? Gud har svaret på dine bønner, og de er på vei. Det er noe som heter det, kan du si at det står det i kapittelet etterpå. I vers 13 står det, litt utenfor står det, frykt ikke, jeg hjelper deg. Så vet du hva? Himmelen er alltid åpen. Hvis du tror på Jesus, eller du ikke tror på Jesus, og ser på den snuten her, så går det an, du har ting i livet ditt som du trenger hjelp til. Du føler deg utslitt av livet. Så går det an å gå til Gud, og rope, Gud, her er jeg, se meg, lille menneske. Jeg trenger hjelp fra noen som er mye større enn meg selv. Og vet du hva Gud gjør? Han hjelper. Han kommer, og han vil på en måte at du skal på en måte få kjenne at han bryr seg. Vet du hva? Gud er en person. Han er en sånn måte som er nærere enn deg selv. Personen han har satt i livet etter den hellige ånd. Og den hellige ånd gir deg kraft. Kraft til å fullføre ditt løp. Vi ser det, kan du si, på Efeserne 2.10, at Gud har hatt gjerninger foran oss. Det er ikke gjerninger at vi skal bli utslittet. Det er ikke gjerninger og ting som vi skal gå inn i, så vi skal på en måte skal teste hvor langt han kan dra oss. Nei! Han vil at du skal lykkes i livet. Han vil at du skal lykkes i den kampen du står i. Han strider for deg. Han er på ditt parti. Husk det. Han er din hyrde som fører til vann når du finner hvile, står det i Salme 23. Vet du hva? Ta litt tid nå etterpå når du har hørt den snuten der. Legg ting fram for Gud. Legg det fra deg. Og la Gud ta det. Han er på ditt parti. Han går aldri rett. Ha en fin dag. Du er en fantastisk person. Husk det. Kalt med en hensikt av Gud for å utrette store ting, større enn du selv tror. Ha en herlig dag. Amen.